velkommen til enda et nytt år, 2021. Jeg og Lina har egentlig filmet en video på nyttårsaften som skulle komme nå til helgen, men den ble fiasko fordi vi så bare halve ansiktene våre, og det går jo ikke. Så da får jeg bare lage en ny, og vi starter nå i dag. Ja! Jeg håper dere har hatt en fin jul og fin nyttårsaften. Selv om jula også har vært litt annerledes på grunn av koronasituasjonen, så håper jeg dere har kost dere masse og hatt det fint, og tatt vare på dere selv og hverandre, og det samme med nyttårsaften også. Håper dere har kost dere. Jeg vet det har vært et tøft år, og det har skjedd mye, og dere som bor i, jeg tror det heter Gjerdrum, jeg er ikke så kjent der, men jeg synes det er det som har stått i artikler og sånn. Og ja, der hvor det har vært det skredet. Jeg føler med dere, og det er så synd at det skjedde dagen før nyttårsaften, og det er synd at det skjer i det hele tatt. Det er jo noen som har omkommet, og sikkert mange som er skadet, og det er mange som har måttet flykte, og mange som har mistet hverandre og folk man er glad i, og familiemedlemmer og alt. Jeg så også at det er på en artikkel på Facebook at det er også en valp som er veldig flink til å trøste folk rundt der, og ser at folk ikke har det bra, og det er veldig bra. Det er godt å ha en hund eller et dyr i fanget, for da kan det roe ned veldig mye, selv om det er veldig traumatiske ting som har skjedd. Og dere som har hverandre, ta vare på hverandre, og ta vare på dere selv, og jeg skjønner at, og jeg vet at det er veldig trist og forferdelig det som har skjedd. Så jeg sender en stor klem til dere, og dere som prøver å finne dere sted å bo, og jeg håper dere får det, og ja, jeg vet ikke helt hva jeg skal si, men jeg synes det er veldig trist, så jeg tenker på dere. Ellers så har også året vært egentlig veldig grei, bortsett fra at det har vært korona, og mange har vært triste og ensomme og redde, og blitt syke, og psykisk syke av det. Men for meg så har det gått egentlig veldig greit. Det har jo vært noen turer som jeg skulle ha reist på, en sånn sommerleir som dere har sett sikkert, eller dere som har abonnert på meg en stund. Den aller første videoen jeg la ut på kanalen, som jeg la ut for 2 år siden, og som jeg kan linke i beskrivelsesfeltet. Den fikk jeg ikke reist på, så pleier vi å dra på sånn Göteborg og Liseberg-tur med Norges Blindeforbundsungdom. Det fikk vi ikke reist på. Vi har ikke vært i Finland siden jul i forfjor i 2019. Så det er hos familien min liksom, og det er jo kjempetrist på grunn av situasjonen. Og bestemor er jo gammel også, så det er jo dumt hvis man skulle medføre smitte i flyplassen og påføre korona på henne og familien. Det er ikke bra. Men som sagt, jeg tenker mer på dere andre, og hvis jeg skulle smitte andre, det vil jeg ikke. Men jeg er ikke redd for meg selv, som jeg kanskje har nevnt, men jeg vet ikke. Men ellers har det vært et fint år, og nå så kommer vi til et nyttår, eller vi har kommet til et nyttår som vi må se de lyspunktene som kommer, og vi håper at alt blir normalt igjen, hvor vi kan dra til turer, steder, leirer, ting er åpent igjen, slipper det hersens munnbindet, ja, for det er klamt og varmt og svettende, og det er flere som har problemer med å puste. Jeg har blitt fortalt, fordi jeg kan jo ikke bruke briller på grunn av det hjelper ikke på grunn av synet, men jeg har hørt at det dugger på brillene når du skal puste gjennom munnbindet, så det er ikke greit. Det er ikke greit i det hele tatt, men ja. Men la oss bare starte til den komiske storytimen. Jeg husker ikke helt hvilket år dette skjedde, men dette her var for en del år siden nå tilbake da. Fordi bestemor flyttet til en leilighet noen måneder før jeg flyttet til min egen leilighet. Og det som er at hos meg så kan jeg stå naken i stua, fordi det er ingen som ser inn på grunn av det er bare skog, og jeg bor i 5. etasje. Men hos bestemor så er det en blokk på andre siden av en parkeringsplass, hvor man kan se inn til stua og kjøkkenet. Og så tenkte jo ikke jeg på det da. Fordi man vil jo helst ikke vise seg naken for familien, eller til og med mødre og fedre og alt det der. Men fordi bestemor bodde i en rekkehusleilighet før, og der hadde vi felles badstue hvor vi var og bada. Det er også svømmebasseng der, hvor vi kunne bade og dusje og være i badstue naken. Og bestemor også har, og hadde også før, badstue i leiligheten. Så vi har jo sett hverandre nakne. Og jeg glemte selvfølgelig da håndkleet mitt på soverommet i den leiligheten til bestemor. Men det jeg ikke tenkte på da var at den andre blokka sto på andre siden, og jeg tenkte at noen av gardinene er litt igjen, og det er mørkt ute. Det gjør ikke noe, men jeg springer bare fort. Jeg står ikke der og danser og går sakte naken foran dem, men at jeg springer likevel fort og henter håndkle. Jeg tenker at familien min har jo sett meg naken, eller tanta mi og mamma og bestemor,
som var der også, fordi vi har jo vært i badstue og basseng sammen. Men det var jo ikke så lurt. For det er jo litt annet å løpe naken i stua foran dem mens de ser på TV og sitter og prater i sofaen. Og hvis blokka ser inn, selv om det er mørkt ute, de andre blokka ved siden av. Og da sa jo mamma at herregud, du går jo ikke der og løper naken foran alle oss andre, og kanskje de på den andre blokka ser deg. Men det tenkte jo ikke jeg på, for jeg tenkte jo bare sånn, ja, faen da mamma. Dere har jo sett, vi har jo tatt badstue sammen og vært i det der felles badstue og basseng og alt det der. Og det er jo mørkt, og noe av gardinene er jo dekket for. Er det så farlig liksom? Men så den gang så tenkte jeg, hva faen, hvorfor skal jeg få liksom kjeft for det? Men nå skjønner jeg jo at man skal ikke gå og løpe foran tanta mi og mamma og bestemor gjennom hele stua og forbi vinduet hvor blokka kan se inn. Men jeg tenkte at de ikke så meg de i blokka, og mamma og de andre har jo sett meg naken før. Men jeg skjønner nå at det var ikke så veldig lurt. Da kunne man ha tatt noe annet rundt seg for å liksom dekke seg til. Men det var bare lite kort storytime, og jeg håper 2021 blir bedre, og det kommer flere videoer selvfølgelig. Og trykk like, og trykk på abonneringsknappen, så blir jeg kjempeglad. Og trykk på bjella, så får dere varsler hver gang jeg legger ut ting på kanalen, sånn som videoer, direktesendinger, premierer. Og hvis jeg får 100 abonnenter, så har jeg filmet, men det er opp til dere. Jeg må redigere den videoen hvor jeg har spist babymat i 24 timer, drukket fra tåteflaske og prøvd morsmelk. Og gjerne kommenter, hvordan har dere hatt det i 2020? Har dere vært redde? Har dere hatt det bra? Har dere vært triste? Ensomme? Hvordan har jula, nyttårsaften vært? Har dere opplevd noe, eller vært involvert selv i den Gjerdrum-saken, det skredet? Hvordan har dere det? Så skal jeg prøve å svare så godt jeg kan, og så snakkes vi. Ha det bra!